Hei, hei. Hei. Og du skal synge. Sett i gang. Du en utrolig flink sangerinne. Da han sa at jeg var kom videre, da ble jeg, uff, jeg var så glad. Hjertet mitt bare banka, og så fikk jeg en sånn skikkelig glad følelse i meg. Det er nu som livet er mitt. Jeg elsker å synge, og jeg elsker å synge musikaler også, fordi det er så fint. Drømmen min er å stå på Broadway og synge en stor musikal. I kveld skal jeg synge Gabriella sang. Og den har jeg valgt fordi at den har store følelser i seg. Det er en stor sang. De fleste liker den, og det er ikke så mange som klarer å synge den sangen. Men jeg tror jeg får det til. Hun skal synge Gabriellas sang. Vi gleder oss. Dette her er Nora Foss Aliabri. Trener opp stemmen din? Nei, jeg går på fotball og jogger litt, og så synger jeg hver dag da. Men jeg er egentlig ikke så flink til å trene, men det hjelper med å synge. Det et eller annet du gjør fryktelig riktig, uansett hva du driver med. Dommere, hva syns dere? Mia? Altså, det som det vanskeligste med sang, det å klare å kombinere bryst og hodeklang. Den kombinasjonen der, den klarer du veldig bra. I tillegg til å klare det, så det en annen ting som faktisk nesten viktigere enn teknikk. Og det formidlingen. Det å kunne gi en tekst liv. Og til å være så ung, så vet jeg ikke hvor du tar det fra. Men for meg, så tyder i hvert fall det på at du har noe å gjøre på en scene. Meget bra! Jeg ikke noen tvil om at du usedvanlig talentfull til å synge.
Jeg må si at jeg litt overrasket over det låtvalget, hvis jeg skal være helt ærlig. Jeg synes det var en litt rar tekst å høre fra deg med din alder, men det greit. Så hvis du kommer til finalen, så synes jeg du skal velge en annen sang. Men det overrasker meg ikke om du kommer dit. Marie, Nora, hvor gammel du igjen? 12. 12 år, ja. Fordi at det veldig lett å glemme alderen din, for at du ser så mye eldre ut enn det du synes jeg. Og i tillegg, når jeg lukker øynene og hører stemmen din, så skulle du tro du var mye, mye eldre. At en 12-åring klarer med en sånn trygghet, en sånn selvsikkerhet, å gjøre det du gjør her, uansett hvilken sang man velger, en bragd som helt fantastisk. Det går over veldig mye av det man kan oppleve. Hvordan var det å høre dette, Nora? Nei, det var jo egentlig litt overrasket, for det jo en sang som krever teknikk også, da. Så ja. Det har du. Ja, får håpe det. dere der hjemme også imponert over Nora, og vi ser henne i finalen, så sender du et femtall til 26400, eller så må du ringe det nummeret som står på skjermen.